Dette er den roeste pluggen jeg har sett, altså. Å fy faen, for en stuttjævel! Så på cabben har Svarstaden tatt inn 3 kilos ørret på snøtt 55 cm. Det er roeste cabben jeg noen gang har sett. Da skal han få svømme videre. Anders har ut i at han har fått en ørret på 5,1 kilo. Så skal vi sette den tilbake i en vanvittig fin fisk. Hva føler du nå? Helt sinnssykt. Fy faen, er det umulig. Gratulerer. Takk, Inge. En fisk. Nydelig fisk. Ja, Inge. Ny renelv ørret på 5,5 kilo. 5,6. Rett skal være rett. Sorry, rett skal være rett. Så, dette er... En vanvittig kabbe. Hvis vi har målbåndet, så kan vi slenge til en lengdemål. Det ligger inn i lengdestand i Husrytje og i Ståten en gang, for det ligger borti der i veska mi. Nei, men det er ikke så nøye. Nå har vi altså fått 4 ørretter ved 3 kilo på... Nei, 3 da. Vi har fått 2 ørretter over 5 kilo. 2 ørretter over 5. Det er vanvittig faktisk. Fy faen! Ja! Det er så rått!